Hei, jeg heter Morgenfugl, og jeg og vennen min Murmulder reiser rundt og har kurs for barn med DKS Buskerud. Har du hørt om tuteflyer før? Ikke jeg heller. Eller har du hørt om sommerørner? Eller radiodyret? Det her er Anette. Vi får bitte litt hjelp av henne. Hun er animatør og forteller om hvordan hun lager animasjon, og hvordan hun laget oss. Har hun laget oss? Ja, så klart hun har. Se her! Sett deg godt til rette, så skal du se. Her viser hun en film med oss. Hun snakker også om hva animasjon er, og viser og forklarer. Men det som pleier å være aller morsomst, det kommer helt til slutt. Da har nemlig Anette med seg en magisk boks, så lærer hun alle barn å trylle. Hæ? Trylle? Ja, men det tar lang tid å trylle på den måten, og vi har bare én dag på oss, så alle sammen må jobbe veldig hardt, men det blir så fint til slutt. Husker du tutefluen og radiodyret og sommerørnen? Bare se her! Oi! Send popcornet, Murmulder! Ja, ja, slapp av. Så vil jeg også lage. Ja, kom igjen. Hva venter vi på?